Hei, binder i dag en enkel døgnflueklekker som kan funke til egentlig de aller fleste døgnfluer. Bruker som vanlig Partridge krok, størrelse 16, men det må selvfølgelig varieres litt utifra hva slags døgnflue man ønsker å illudere. Bindetråden jeg har valgt er faktisk grå, og det kan jeg si litt om. De fleste som binder døgnfluer synes jeg bruker for harde farger. Hvis du snur en døgnflue opp ned, så vil de aller fleste være lys oliven, skråstrekk slash grå, og derfor har jeg valgt grå. Som vanlig binder jeg en bindetråden og en 6-7-8 ganger inn før jeg klipper av. Prøver i hvert fall å klippe av overskuddet her. Og så går jeg da tilbake. Oi. Må se hva jeg driver med selv. Sånn, tilbake til der hvor bøyen starter. Nå gjør jeg noe som jeg ikke gjorde på de andre fluene, hvis dere så de andre videoene, er at jeg går litt fram og tilbake her. Det er fordi at jeg nå ønsker å bygge en litt tapert kropp. Sånn, hvis jeg ser hva jeg driver med nå. Som er da, går jeg helt bak igjen, og så går jeg fram igjen. Sånn, da har jeg fått en kjempetynn, fin kropp som er tynn bak, og så blir den litt tykkere, litt gradert. Synes det blir veldig fint på disse fluene her. Der, da tar vi klekkerskallet, og da bruker jeg to CDC-fjær som er ganske fluffy. Gjør som jeg gjør før, at jeg prøver å samle litt av de lange fibrene som jeg ønsker, og så drar jeg av det guffet i bånden her, enkelt og greit, ganske kjapt. Så fjernen blir skjene litt sånn ut, og så fukter jeg de to fingrene, ikke vått, men at det samles litt, for da er det litt lettere å behandle. Utsiden av fjernen skal ned mot kroken, og legger den vannrett over, før jeg da legger en runde, to runder, og så gjør jeg som før at jeg holder ganske stramt her, og løfter stammene litt opp, fordi da flytter ikke bindetråden seg. Den er ikke festet så veldig hardt. Så trekker jeg litt forsiktig. Og når jeg da tror jeg har fått riktig lengde, så er det alltid greit å måle litt. Sånn at du ser at ting er på greip. Der, tenker jeg. På denne så vil jeg at klekkerskallet skal være lengden her, sånn ca. 60% av kroklengden. Så når jeg har fått det som jeg vil da, så kan jeg dra til og legge tre tørn til. Før jeg skråklipper helt tett inntil sånn stilkene går bort. Sånn. Og så kan jeg gå helt tilbake til der hvor jeg festet inn CDC-en. Sånn. Så er det på full høl igjen til thorax, som jeg som vanlig nipper av tuppen. Legger den vannrett inn til kroken og fester inn. 1, 2, 3, 4, 5 ganger så sitter den godt. Og så går jeg fra meg. 1, 2, 3, 4 er fint på denne. Holder rett opp, legger bindetråden over, så holder jeg stramt, og legger 1, 2, 3 runder før jeg nipper av. Så fukter jeg fingrene litt igjen, og bretter pent over før jeg legger en løs tørn over her. Og nå strammer jeg og ser at dette er blitt litt rett før jeg går videre. Og så legger jeg 1, 2 tørn rett oppå hverandre, sånn at jeg sitter. Bretter CDC-en bakover, og legger 1, 2 ganger foran. Og så knut avslutter vi finisher. Bak, og rundt. Inntil, og mot meg.
av med underste, inntil av med øverste. Etterstramme litt, sånn. Og klipper av. Der har vi en veldig enkel, men supergiftig døgnflueklikker. Lykke til!